Hei, vil du at Gud skal tale til deg? Det er jo veldig bra, for akkurat det ønsker faktisk Gud også. Gud ønsker å tale til deg. Men da er det noe som du trenger å vite om. Det er hvordan Gud taler til deg. Og det er enkelt. Han bruker ord. Akkurat som når du prater med andre. For kommunikasjon, det skjer best med ord. Nettopp derfor har Gud gitt oss sitt ord. Vi kaller det for Bibelen, Guds ord. Der står de ord som Gud vil kommunisere til deg. Og så enkelt er det. Vil du at Gud skal tale til deg, så hør Guds ord. Les Guds ord. Ha med Guds ord å gjøre. Hvis ikke, så taler ikke Gud til deg. Men det er en ting til du trenger å være bevisst på. Det er Gud som velger hva han vil si til deg. Det er ikke du som velger hva du vil at Gud skal si til deg. Derfor, les hele Bibelen, ikke bare litt av den. Ikke les bare favorittvers, men les alt. Da vil Gud kunne stoppe deg opp for det han ville si til deg. For hvis du bare fokuserer på favorittvers, og det du selv velger at Gud skal si, da har du egentlig avskåret deg fra at Gud taler så mye til deg. Du ser dette veldig fort i evangeliene, for eksempel. Det Jesus sa til sine disipler, det var ikke alltid det disiplene ønsket å høre. Ofte sa Jesus noe som de ikke forsto. Han kunne si noe til dem som de ikke var enige i. Han kunne ta et oppgjør med dem og rettlede. Han kunne faktisk av og til forferde dem med det han sa. Og så kunne han trøste dem også etterpå. Poenget her er at hvis du bare leser favorittvers, og velger det du selv har lyst til å høre, da har du avskåret deg fra at Jesus fortalte til deg det han ville si deg. For du og jeg vil helst høre det vi har lyst til å høre. Og vi har egentlig ikke lyst til å høre det vi ikke har lyst til å høre. Men Gud vil ofte tale til deg det du ikke vil høre, men som du trenger å høre. Det vi trenger å lære. Så, når Gud taler til deg, da taler han først og fremst ikke inn i din tanke om det som du finner interessant og spennende. Selv om det vil være veldig mye interessant og spennende når du lever med Gud. Og Gud oppfordrer oss jo til å øke vår kunnskap. På samme måte, Gud taler ikke først og fremst inn i dine følelser, selv om det er veldig mye til følelsen i det Jesus sier. Han kan jo si «gled dere alltid» og «vær ikke redde». Men det er slik at de gode følelser og de spennende og interessante ting, det trigger oss. Det er på en måte det vi vil ha. Og så har vi begynt å sortere Guds ord etter det som klør oss i øret, og vi sorterer vekk det vi ikke liker. Når Gud taler til deg, da taler han først og fremst inn i din samvittighet. Og det må du være klar over. Og så må du ikke være redd for det. Søker du i en databibel, så vil du finne mye om dette. Det kan stå at Gud henvender seg til alle menneskers samvittighet. Og det er fordi at vi har synder på samvittigheten, står det. Og disse syndene på samvittigheten skiller oss ifra Gud og leder oss vekk ifra Gud, og derfor så vil Gud snakke med oss om dem. Så bruker han for eksempel budene. De viser oss vår synd, og det forferder våre hjerter, og vi liker ikke at han prater til oss om det. Det gjør oss på en måte skyldig og fortapt. Det rett og slett øker vår dårlige samvittighet. Og så prøver vi å døyve og glatte over det, men ikke være redd for dette. Gud gjør det for å drive oss inn til en omvendelse, inn til en nåde og inn til Jesus. Og i nåden så får du det du egentlig ville ha, du får en god samvittighet. Det er det tilgivelsen gjør når alt er sonet. Derfor står det at budets endemål er en god samvittighet. Det står om dåpen at det er en god samvittighetspakt med Gud. Paulus kan prate at han tjener Gud med en god samvittighet. Så derfor så lar Gud få tale inn i din samvittighet. Du stenger han ut av livet ditt hvis du ikke lar han det. Så vær ikke redd for den dårlige samvittigheten. Det er som en smerte som forteller deg at noe er galt.
noe som holder deg borte fra fare, eller noe som gjør at du går til lege. Den er faktisk nyttig og god. Og den er for at den dårlige samvittigheten skal bli en god samvittighet. Og det er der fellesskapet med Gud ligger, i omvendelse og nåde og en god samvittighet for Gud. Når du møter andre som gjerne vil høre Guds tale til seg, så hjelp dem å ta dem med inn i Guds ord. Vær ikke redd for det som taler til samvittigheten deres, og vær ikke redd for at de kanskje syns at det er ubehagelig. Og vær ikke redd for at kanskje Gud da føles langt på avstand, fordi du vil oppleve at du levde i større avstand til han enn det du trodde. Men nettopp da er Gud deg nærmere enn noen gang. Så la Gud få tale sin nåde inn i din dårlige samvittighet. La Gud få tale inn i det du er uenig i. Og la Gud få tale det du finner kjedelig og uinteressant. Rett og slett, la Gud få tale til deg. Må Gud velsigne deg. Skyller bort straffa hos deg. Han fører